Takk, president. En annen utfordring på arbeids- og sosialministerens område, i tillegg til det kjønnsdelte arbeidsmarkedet, er diskriminering av gravide og diskriminering av kvinner og menn i forbindelse med uttak av foreldrepermisjon. Hvis vi ser på tallene fra Likestillings- og diskrimineringsombudet fra 2015, så viser at 55% av kvinnelige arbeidstakere og 22% av mannlige arbeidstakere oppgir at de opplever diskriminering knyttet til graviditet eller foreldrepermisjon. President, dette er urovekkende. Det er urovekkende at så mange kvinner taper muligheten i arbeidslivet fordi de får barn, fordi de velger som familie eller samboerforhold eller hva det enn er, velger å få barn. Mitt spørsmål til statsråden er, hvordan vil statsråden sørge for at diskriminering av gravide og foreldre i arbeidslivet slutter? Statsråd Hauglie. Ja, president, at man diskrimineres fordi man er gravid eller fordi man skal ta ut permisjon er jo helt uhørt og helt uakseptabelt. Og her er det ikke noe, her er det jo viktig at ikke minst partene, at bedriftene, at de tillitsvalgte også er aktive og offensive på arbeidsplassene. Vi vet at dette er en diskusjon som gjerne går igjen i forbindelse med uttak av foreldrepermisjon. Det er ofte det som gjerne menn bruker som argument for at man ikke kan ta ut permisjon, nemlig at arbeidsgiver, om ikke motsetter seg det, men i hvert fall de signaler om at det ikke skal lønne seg for dem. Foreldrepermisjonen er jo noe som diskuteres, og skal vel diskuteres på de fleste av partienes landsmøter fremover, hvordan den kvoten skal være. Men at man skal bli diskriminert på bakgrunn av dette er selvfølgelig helt uakseptabelt, men det er først og fremst også en oppgave for arbeidslivet å sørge for at ansatte ikke diskrimineres på bakgrunn av uttak av svangerskapspermisjon.